Mario Brothers and plumbing the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers, you'll be hooked on the brothers. Now evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess, mushroom land needs saving. Abusing and confusing, everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. Rørleggelogg nummer 603. På reise i det romerske riket. Keiseren har invitert oss til en veldedighetsspagettimiddag for å samle igjen penger til foreldreløse sopper. Hei du, Luigi. Kan du få farta på denne gamle tralla her, eller? Ro ned mustasjen din, Mario. Vi rekker frem til middagen i tide. Keiseren noen vedunderlig person. Dette her skal bli en fantastisk opplevelse. Nei, bare spagettin skikkelig fantastisk, sånn. Gjett hvem som kommer til middag, tre gladius. Mario. Mosen, knusen, skvisen. La meg ikke se deg, ormefjes. Han skal gå rett i fella mi. Mosen, knusen, skvisen. Hvorfor må jeg gi deg all ordre tre ganger før du fatter? Andre ikke spør han. Jeg kan ikke la dere ødelegge min plan om endelig å gjøre kål på Mario. Mosen, knusen, skvisen. Kom hit, din kørkaorm. Se, hva sa jeg? Vi kommer for tidlig, det er jo over en halvtime igjen. En halvtime? Da har jeg sultet i hjel, altså. Hæ? Jordskjelv! Løp for livet! Dere må være hedersgjestene våre. Unnskyld, broren min. Han blir nervøs. Han har folk som seks ganger større. Er du keiseren? Nei. Jeg er Brutus Maximus Musculus. Vokter deg, Colosseum. Følg meg. Neppe noen som tør å snike seg inn uten billett. Det blir kanskje ikke noe å snike seg inn på. Veldedighetsmiddagen blir kanskje innstilt. Ingen spagetti? Ingen spagetti. Vi har problemer med rørsystemet i katakomben under Colosseum hvis det ikke blir reparert. Vi kan fikse alt hvis det gjelder spagetti. Bra. Vakter, ta prinsesse Flues opp og... Hallo! Hvordan våger du å kalle meg saken? På den andre side, saken har jo klart en viss sjarm. Ta dem på en tur rundt Colosseum. Ah, vi er flaks. Her er jo keiseren. Vidunderlig! Jeg vil takke han for han er så snill mot de foreldreløse soppene. En ære å være her, deres høyhet. Jeg har sett frem til deres besøk. Konkrutt! Keiser Augustus Septembrus Oktobrus, krutt for deg, min lille fan. Jeg skal sjekke hvordan det går for mine gode venner Mario og Luigi. Du skal ingen steder flues opp. Akkurat hva jeg sa. Jeg skal ingen steder, jeg. Flues opp. Ja, flues opp. Unnskyld, jeg glemte visst det. En veldedighet spagettimiddag for foreldreløse sopper. Bare vent til Mario og Luigi får vite dette. De kommer til å få vite det alldeles straks, Vesla. Under tiden skal vi gjøre det behagelig for dere. For et sted dette var, Luigi. Virkelig. Men hva for slags sted?
Dette er det stedet vi fanger dere. Åh, hørte du? Dette her er stedet hvor de fanger oss! Hør da, shut up your face! Stopp der! What's the matter with you? Got no respect. What do you think you do? Why you look? It's not so bad. It's a nicer place. I'll shut up your face. Han er opptatt av mat, Mario. Din type hest, hva? Batsuna kamade, gonna be a bigger star. Hopp da, kampen! Make a TV show, got a movie, got a myself. But still I be myself. I don't want to change your name. Still a dance and the same. One, two, three, four. What's the matter with you? Hey. Got the no respect. What do you think you do? Why you look so sad? It's not so bad. It's a nicer place. I'll shut up your face. Yee-haw! What's the matter you? Got to no respect. What do you think you do? Why you look so sad? It's not so bad. It's a nicer place. I'll shut up your face. Mario! Vi har et problem! La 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 la. Mario! Det var havren min du kastet. Jeg håper du har mer. Dessverre, det var det siste. Ingen havre, ingen tur. Sorry, gutter. Raska på, Luigi. De tar oss hjem, Mario! Akkurat det vi trengte. En skikkelig hemmelig dør. Ingen kan flykte fra Augustus, Septembrus, Oktobrus, krutt. Velkommen til min spagettimiddag, ertegjerner. Dette ser ille ut for de snille gutta. Nå, mine gjester, her er min gladiator-champion. Vinn over ham og bli fri. Du er den mest hensynsløse, motbydelige, ondskapsfulle erkekjeltring jeg noen gang har kjent. Jeg takker, prinsesse. Inn med min champion! Hva skal han gjøre med det nettet, Mario? Ikke skal han fiske, Luigi. Det er sikkert. Du tar den siden. Så tar jeg denne. Det er grusomt! Ditt monster! Åh, det er snart over. Tre Claudius skal gjøre Mario fars av de dustene. Jeg må forløse Luigi fra nettet. Dette her er tungt, Luigi. Jeg jobber av en skikkelig appetitt, altså. Vi gjør han også. Vi klarer ikke å holde oss unna Mario. Det er for mange av dem. Jeg mener han. Et makaroniminutt her. Jeg har en idé. Dans, Luigi. Har du blitt spennende, gæren? Dans, dans!
tar den der. Nei, den der. Jeg tar ham. Nei, den andre. Stopp. Din champion ser forvirret ut. Bare foreløpig, prinsesse. Tre hoder er bedre enn to. Umulig! De har slått min champion! Nå må du la dem gå! Det er hva du tror! Brutus, slipp løs levende! Ja, men du lovet jo! En av fordelene å være ond, det er... Du får ljuge ofte. Vi har ikke en sjanse mot levende, Mario! Et umik! Hør da! Dere karer skal være dyrens konge, eller? Det stemmer, din småfete lille lunsjkatelett. Hvis dere er konger, så burde dere ha en keiser til lunsj i stedet for to små svake rødleggere. Han er rettelig vold. Ja, visst! Jeg ordner slik at dere får satt tennene i den keiselige baken. Se så, gi meg kyss, prinsesse. Ned, prinsesse! En matbit. Dere har ikke sett det siste til å gå krutt med du, brothers! Hør her, krutt, ro deg ned. Vi er skjulte. Ta det rolig, folkens. Ikke stress. Vi har spagetti til alle. En gullmynt, engangspenger. Velkommen! Hjelp de foreldreløse! Selv om det bare var en felle, så var kong Krutt spagetti det ikke så dum. Supert! Nå har vi penger, så vi kan bygge soppenes barn igjen. Sjekk som de spiser, Mario! Vi skal kanskje stoppe her og åpne en spagettirestaurant-kjede. Du, Luigi! Jeg vil bestille! Pausen er slutt! Jeg er så sulten! Jeg kan ete en hest! Eller en Mario! En ekstra stor porsjon spagetti kommer straks! Mario Brothers, and plumbing's the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers, you'll be hooked on the brothers. Now, evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess, mushroom land needs saving. Abusing and confusing, everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. Rødlegger logg nummer 442. Prinsessen trenger 100 gullmynter til i morgen tidlig. Ellers, ja, da må man stenge barnehjemmet for foreldreløse sopper. Vi forsøkte desperat å finne en måte å få samlet disse pengene på. Jeg pantet smykkene. Du har allerede pantet dem. Jeg kan belåne huset. Det har du allerede gjort. Men dere som er så intelligente kan vel finne på noe, da? Hæ? Vi selger den kongelige kua! Ok, det er din avgjørelse. Kom, Luigi. La oss se hva denne stakkars kua kan selges for. Du skulle ha sett meg, prinsesse. Jeg vet hvordan man gjør det på markedet. Nonsens, champ! Du trengs her!
Og hvem skulle kunne mislykkes med noe så enkelt som å selge ei ku kontant? Mario! Si bare hvor mange gullmynter vi kan få! Hun er ei kongelig ku. Oppriktig talt, kara, så er markedet dårlig for denne modellen her. Hun heter for mye høy. Vet dere hva, kara? Jeg liker dere, så jeg kan gå med et par bytte. Vi vil ikke bytte. Vi vil selge. Akkurat. Vi vil ha penger, mynter, gull. Takk en titt på den der. Fire sterke bein, øver som en falk og eter nesten ingenting. Jeg bytter gjerne, jeg. Du hører ikke, mister. Vi vil ikke ha en ku til. Vi vil ha 100 gullmynter. Hvem som helst kan selge en ku for gullmynt. Og vi er hvem som helst. Hvor mange gullmynter kan du tilby? Dette er lykkedagen deres, kara. Jeg skal gi dere et tilbud dere aldri glemmer. Så sant jeg kalles en deal in Delbert. Dere solgte kua for hva? Bønner! Verdifulle bønner! Garbanzo-bønner! Vis, Mario! Dilin Delbert sa at vi gjorde en kjempebra handel. Nekter å tro det! Dere byttet en kongelig kua mot en neve bønner! Godt jobbet, Mario! Men hvem vil ha kontanter når man kan få litt bønner i stedet? Men han fikk det til å lyde som om de var løsningen på problemet vårt. Det er de ikke! Og jeg er allergisk mot garbanzo-bønner! Godt siktet, prinsesse! Jeg går til byen i morgen og ser om jeg kan lure kua vår tilbake fra den lurendreieren der. Håper det. Men til da trenger vi alle sammen litt søvn. Tjo! Søk å få den kuselleren til å forstå problemet vårt, Sam. Si at vi hverken har tid eller råd til å bli lurt. Ingen fare, prinsesse. Jeg skal ordne det her. Men hva er det? Hvorfor stopper? Hellige ravioli. For en garbanzo. Prinsesse, nå får du mye mer penger til barnehjem enn en gammel kua ditt. Hva mener du? Det finnes millioner garbanzo-elskere i verden, og vi kan plukke massevis av bønner til alle. Yeah! Vi klatrer opp og plukker ovenifra og ned. Jeg vet ikke, Mario. Vi er alt så høyt oppe. Jeg flyr bare et instrument, så du har kanskje rett. Best at vi vender tilbake og... Hva? Det er en slags dør her. Kom da. Hva er dere redde for? Lasagne. Dette stedet er jo større enn hovedbiblioteket. Wow! Og noe enormt stort bord her. Ikke bare veldig. Kjempe! Tja, det var interessant. Skal vi gå hjem nå? Brødrene, Mario! Det er kong Krutt! Han har forvandlet seg til en kjempe! Vi stikker herfra! Det går aldri hjertehjerner!
fai, fi, fum, fad. Nå skal vi koke Mario sad. Løp! Vi må rekke døra først! Hallo der! Jeg tror middagen min stikker av! Dere klarer det aldri! Vindu! Vi prøver! Over greiene da! Fortere da! Nei! Så høyt kan vi aldri hoppe! Luigi! Hjelp meg med det kubeinet der! Sånn, ja. Litt til. Litt rann til. Vær så god, Luigi. Du først. Gå du, Mario. Du er eldst. Gærninger, jeg går først. Fy full felle, jeg låser dere inn i en celle. Luigi, blåsebelgen. Ser du asken? Skjønner, broderen. Dytt, Luigi. Dytt. Fy fei, fo, fapp, dere to skal jeg ete opp! Nå finnes en vei ut! Inn der, i neste rom! Hopp! Hoppende hvitløker! Et fjell av gullmynter! Og du, hvor skjønt! Det er forferdelig! Er kong Krutt så rik at han kan gjøre akkurat hva som helst? Nemlig! Hva som helst! Og ettersom dere er så glad i gullmyntene mine, så kan dere få være hos dem så lenge dere lever! Tis nok blir dere knust av gull. Se nå! Verp! Raviolin! En gås som legger gullmyntet på kommando! Gåsen kommer til å knuse dere til slutt! Verp! Jeg skal sørge for at du ramler av din høye hest og slår deg, skal jeg si det! Må du herfra? Men vi da? Jeg hjelper dere hvis dere hjelper meg! Hvordan kan du legge gullmyntet for en slik forferdelig skulk som kong Krutt? Så! For en lettelse! Men dere tar feil! Han tvinger meg med en magisk trylleformel! Ok, hvor er utgangen? Vi er allerede på vei. Er alle klare? Nei! Se! Krutt har sendt soldatlus på oss. Lag en bønnekjede.
jobba, altså. Det er ikke slutt enda. Krutt kan benytte stilken til å forfølge oss. Vi har et passende verktøy i rørleggekassa. Hvordan kan jeg noen gang få takket dere? Med gullmynt, kanskje? Prinsessen trenger en del for å redde barnehjemmet. Dessverre! Uten krutt av strilleformer så blir det bare vanlig. Vil dere ha? Nei, takk. Vær sko her! Gull! Og mer gull! Barnehjemmet reddet! Nei, nei, nei! Jeg krympet! dårlig dag, kong Krutt! Bare et mindre tilbakeslag! Jeg kommer tilbake større enn noen gang! Og for en dag! For en dag! Jeg er sulten! Jeg også! Jeg kok! Bra! Ta deg!